guys, welcome back to Debs. My name is Debs and welcome back to another game vlog, Battlefield 5. So we completed this mission in previous video, and now we are going to play this one. It is Northlist, I think, in Norway, 1943. So let's start this one. I'm going to play in medium. Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig.
Vannet i dette anlegget mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Oh, I have ice kit. Nice. Forut. Jemand muss das doch gesehen haben. Ist ja. Ich bin sicher. For that one. Yes, I'm throwing knife. So what is your silent mission? There's one enemy over there. And there is two. Er ist nur ein kleiner Junge, aber er zieht an meinem Hemd. Dann steh da nicht so. Hey, komm raus da! Everyone is down. Hopefully I found, I'm going to find something here, maybe. Oh, this place is empty. Oh yeah, there is car 98. Well, this thing is not that loud. There is one over there. So it's three enemies, I think. I hate him. Oh,
In that area surrounded by enemies. Look at that thing. Yeah, I'm picking this for now. Lust auf einen schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, natürlich, sehr gerne. Darauf Sie, dann lass dich nicht aufhalten. Es ist... Hallo? Större än jag trodde. We got everyone. Nice. What's he doing? Unsere Position wird angegriffen.
No one is going to ring that bell. Okay, that's a plane, LMG. Let's try that shotgun. This shotgun is nice. Why this music is ringing? Can I open this too? Yeah, I can. Come here. I knew it. Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem, Solveig. Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Ja.
Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei. Vi har bare våget, kjære. Jeg er for verdifull for han. I don't know why I'm walking so slow. Defend that straight, okay? Det kommer noen! Hold et øye med deg! Det kommer flere! Vi må dra! Nei, vi må ikke rundt det opp bare. Oh no. Thing you found. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på okay. Destroy electrical substance. Okay. Is it outside of this building? Maybe it is outside of this building. How do I get outside of this place? I don't know. There's a way. Okay. You are 43 here. I can't go from here.
Okay, that's one. Gun is really good. I mean, every gun is good in this game. Okay. That exploded. And this is the way. Forgot where did I came from. Maybe I need to get off of this place. Hopefully I'm going the right way. Och kommandon! Följ med! Det är inget kommando. Det är dotter mig. Man är trötta. Okej.
ikke en dråpe. Forstår du? Special to date prop. Hypothermia. They're getting colder. Yeah, I have a weapon now. Where is my skis? Ah!
For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Mamma, la meg bli med. Som du kan se av de vedlagte dokumentene situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bomba som tyskerne utvikler.
De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. I'm going to end this session for right here. This is not it. One video. I need to do it. Two videos for this. So guys, thanks for watching this video. Hope you guys like it. If you are, please give it a thumbs up. Subscribe to the channel if you have not. And we will see you guys in the next video. So take care and bye.